Hej folkens, välkommen tillbaka till din kanal här. Beklagar för dålig vinkel, allt är spegelvänt för mig nu. Det är för att jag filmar från PC:n faktiskt. Bara för att lägga en liten kort video där jag förklarar lite. Vi har en del serier på kanalen. Vi har The Hunter, som dessvärre har dött ut lite. Dokken skriver i kommentarfältet här nere om dock gir på att få den serien upp och gå igen. Gärna skriv i kommentarfältet om du vill ha med The Hunter på kanalen. Jag skjønner så det är många dock som inte är intresserade i jakt. Men skriv ja i kommentarfältet hvis du vill ha den tillbaka. Så har vi Warface, den jeg og Thomas spilte i lag. Der er det også tatt en pause. Det kan jeg komme tilbake på kanalen hvis dere ønsker. Vi har FIFA på kanalen, det har også dødd ut litt. Det som er på kanalen nå er Farming Simulator. Det er egentlig det meste jeg har på kanalen akkurat nå. Men hvis dere vil ha litt andre ting på den 31. juli. Skal vi se, jeg må bare sjekke på telefonen her. Julia, så kommer det en stream, altså Fortnite stream, der vi går igjennom. Vi skal gå igjennom både Battle Passet, og vi skal se gjennom nytt på mappet og alt det der. Og vi skal i hvert fall, en person som ble med er Adrian. Adrian har vært med på kanalen før. Har... har jeg vært med på kanalen før, og har veldig lyst til å være med på en stream. Så Adrian er en person som blir med. Kanskje Thomas. Jeg vet dere ønsker å ha, at jeg skal ha med Thomas på kanalen min. Ja, Thomas, vi har hatt... ikke hatt tida til spill i dag da. Han har vært bort en del, jeg har vært bort en del. Og han ferier igjen til Oslo, henne uka her. Så han får ikke til å bli med på så mye videoer. Det er litt sånn der, litt irriterende, for at vi lager den kanalen her lag. Og nå jeg står for all laging, og det er jeg som har kontoen. Så det er jo jeg som lager videoene, sant? Så, men jeg skal prøve å få med han på mail. I videoer og sånne ting. Og så er det litt ting som skjer i sånne privat tilstand og sånne ting. Nå har jeg endelig fått tak i en PC. Det er jo bare en vanlig bærbar PC. Men den fungerer. Jeg har lastet ned redigeringsprogram. Jeg har to. Men den jeg bruker nå kommer jeg til å bruke. For den har jeg mulighet til å laste opp på YouTube. Det hadde jeg ikke på med andre, for da måtte jeg betale ikke å gjøre alt og noe for alt. Men den funksjonen her har en sånn funksjon at jeg kan redigere, legge inn etiketter, legge inn filter og sånne ting, og lage intro og sånne ting. Og jeg vet at det man tok som ønsker det, fordi at videoene er ganske kjedelige, for nå starter de rett på. De starter rett på at jeg sier, hei så folkens, velkommen tilbake til min kanal, og alt det er sant. Og starter vi rett inn på gameplay. Jeg skal prøve å mekke intro, men da må jeg finne fra PC-en ting jeg gjør på PC-en. Den redigeringsprogrammet her har en sånn funksjon at jeg kan screen record, altså record skjermen. Så jeg kommer til å lage to eller tre videoer til nær døden videoer. Der jeg redigerer eller reagerer på nær døden videoer. Jeg har sett mange YouTuber har gjort det, og jeg vet at de har fått veldig mye bra respons på det. Så jeg kommer til å prøve å filme inn det. Så skal jeg prøve å gjøre det sånn at jeg får med facecam på det. Det skal jeg virkelig prøve, og jeg skal gjøre alt jeg kan for å prøve det. Men det er viktig at dere tar og bare smeller til den like-knappen. For at hvis dere gjør det, hvis denne videoen her
denne videoen her, eller neste videoen, altså en nærdøden video, får, jeg vet at det er veldig lite, men 5 likes, så kommer det, hvis at den får 7 likes, så blir det en serie. Men de har 7 likes. 7 likes, og det blir en serie. Det kommer til å komme, som sagt, alle ting som er nytt på kanalen. Kommer en 2-3 videoer da, sånn at dere ser litt hva det handler om, sant? Og så får dere bestemme om dere vil ha det som en serie. Jeg lager til en serie hvis dere ønsker det. Men som sagt, det kommer 3 eller 2 videoer, mest sannsynligvis 2 eller 3. Vi får se. Videoer først, og så får dere se om dere liker. Jeg kan altså reagere på andre ting. Bare skriv i kommentarfeltet hva dere vil jeg skal reagere på. Enten Fortnite, eller redigere på noe på YouTube, eller noe. Jeg har lastet ned Steam. Prøv å finne et par spill. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere har noen gratis spill. Som dere synes er bra, og som dere ikke greier på Steam. Skriv det ned i kommentarfeltet om dere vet om det er et par bra spill som er gratis på Steam. Og så må jeg få tak i en datamus, for jeg kan ikke bruke datamuset her, for det er ganske irriterende. Men skriv i kommentarfeltet om dere har noen bra spill som er gratis, og som dere vil at skal komme på kanalen. Alle videoene jeg filmer nå fra PC skal jeg prøve å redigere sånn at det blir ganske bra med både intro og avslutning. Og redigere selve videoen. Dette her er en video jeg bare mekket akkurat nå, for at jeg tenkte jeg skulle forklare litt hvordan kanalen er da, og hva som skjer videre. Planen er jo at denne kanalen her kommer jo til å være aktiv ganske lenge. Som sagt, jeg har hatt masse kanaler før, men har aldri klart å lagt ut noe på den. Men i henne her har jeg faktisk mulighet til å legge ut noe når jeg vil. Farming Simulator videoer skal det forhåpentligvis komme hver dag. Fortnite videoer skal jeg prøve å få tak i sånn at det blir 2 eller 3 eller Magnus 3-5 videoer i uka hvis dere ikke gir på det. Og så er det 2 dager der det er litt sånn åpent der. Det kan være litt sånn reagere til nærdøden og alt sånne ting. Men dere bestemmer hva dere vil ha, hva dere vil se. Jeg lager det dere vil se. Og hvis det er noe annet dere ønsker å ha på denne kanalen, så må dere skrive det ned i kommentarfeltet. Det er viktig at dere gjør oss. Det er veldig viktig for min del, og for Thomas sin del, som også har vært med å lage denne kanalen her. Han er ekstremt god kompis, og han er en god makker da, på den kanalen der. Han er ekstremt bra. Dere ser nå i Fortnite-videoen, så kan vi snakke en del stygt til partiene. Men vit at innerst inn i oss begge to, så er vi veldig glad i partiene. Det er bare at når vi spiller Fortnite, så har vi begge et veldig, og da mener jeg veldig. Det er fra her til, ja, tid liksom, veldig stort konkurranseinstinkt. Så begge to har jo konkurranseinstinkt, og vil være best. Så når det ikke går etter planen, så kan jeg komme litt ut av kjeften som ikke bør komme ut av kjeften. Håper dere skjønner. Hvis dere skjønner, tror dere ligger. Nei, men mekk en sånn her video. Og jo, hvis dere vil ha storytimes, jeg kan mekke det. Storytimes, det kan jeg mekke. Og slikt. Så jeg kan lage en storytime i morgen, eller etterpå, som kan komme til morgen, der jeg forklarer litt den gangen jeg ble på å kjøre bil, for eksempel. Det kan jeg gjøre. Det kan jeg veldig gjerne gjøre. Men ikke med en eneste gang. Jeg skal ta så... Jeg setter meg ned etterpå nå og redigerer denne videoen her. Prøv å gjøre den så bra som mulig før jeg tar posten i morgen, for i morgen har jeg internett. Egentlig så må jeg ha internett til å redigere det, for at alt er liksom
må være internt. For jeg må laste ned masse introer. Folkens, den videosnutten her skal ikke være noe lenge, så derfor avslutter jeg den her. Men husk det jeg har sagt. Skriv i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal filme inn en video, eller om dere vil ha nærdøden. Det kommer to episoder, forhåpentligvis i morgen skal jeg prøve å filme det. Altså den dagen den videoen her kommer ut. Også det er viktig å abonnere hvis du ikke har gjort det. Klin til like-knappen hvis du vil ha mer ansiktet mitt på kanalen, hvis dere skjønner. Hvis dere vil ha ansiktet mitt på kanalen, så må dere abonner og trykke liker på videoen der. Så skal jeg ta oss og sette ned og redigere litt nå, og så tar vi oss og snakkes i neste video. Ha det bra!